veldig gøy å stå på din synspalte. Jeg har aldri gjort det. God tirsdag. God tirsdag, alle sammen. God tirsdag, Anders. God tirsdag. Jeg fikk melding fra Thomas i går, og så lurer han på om jeg er klar. Og da hadde jeg egentlig forberedt en helt annen presentasjon enn i dag, fordi jeg hadde skrevet først hadde jeg skrevet en presentasjon som adresserte selve hovedbriefen til Thomas, som handlet om at hvor er reklame og hvor er markedsføring på vei. På bussen hjem i går så overhørte jeg ikke dette sitatet her. Jeg har sagt opp både Netflix og HBO og Viana. Jeg ser kun på content fra små og mellomstore bedrifter. Det er helt sykehus med alt den finner på, vet du. Det blir ikke overhørt. Så i stedet for å bruke de neste 18 minutter og 27 sekunder på å male pocket med gullskrift, eller presentere noen prepping case-videoer med blenderetorikk og voksne grafer på hvor mye buzz våre ideer har skapt på sosiale flater, eller illustrere refleksjonsverdien av inbound marketing, eller fortelle med dyp innlevelse hvor viktig kreativitet er for ansatte, eller moralen til de ansatte, eller tydeligere at Pocket også gjør content marketing som garantert genererer en velmenende ROI, så tenkte jeg vel egentlig bare være helt ærlig. Fordi sannheten er at jeg vet ikke hvor reklame er på. Jeg har ikke peiling. Og det som er jækla interessant er at jeg bryr meg faen ikke heller. Jeg bryr meg rett og slett ikke. Jeg bryr meg ikke som forbruker. Og jeg bryr meg ikke som bransjekollega. Jeg bryr meg ikke som gründer. Og jeg bryr meg heller ikke som entreprenør eller byråleder. Og greia med Pocket, sjappa mi, er at vi har ingen to streker under svaret, eller truth well told, eller innsalg a la vi lager reklame som virker og som folk snakker om, eller lovnader om at salg kan kjøpes. Og det er kanskje problemet vårt. Fordi om nøyaktig 15 dager, så er det 7 år nøyaktig siden jeg startet Pocket. Da heter vi Pocket.com, så var det et reklamebyrå. 2545 dager senere, så vet jeg rett og slett ikke hva vi er. Og for å illustrere, så i november 2014 så ansatte jeg en CEO. Hans ansvar var vekst. Eller som vi kalte det så vidt, growth. Og i det første møtet så setter han seg ned, så stiller han et enkelt spørsmål, og så stiller han meg spørsmål, så sier han, hvem er vi? Og jeg selvfølgelig, fakter, armer og slides og penner og tusjestreker på veggen, forklarer hva vi er for noe. Så setter han seg ned med de 9 ansatte, hvert enkelt møte, og så får han 9 forskjellige svar. Så går vi til de beste kundene våre, og så får vi 7 forskjellige svar. Så summen er at vi har trodd det vi har drevet med har vært dritfett, men vi har kanskje 16 ulike forklaringer på hva vi er for noe. Og parallelt så har vi blitt et rekruttlag, for vi har blitt sånn skeid i kommunikasjonsbransjen, så nå det er vel 4 eller 5 som jobber i GK, og det er vel 2 eller 3 som jobber i Trigger. Og da er spørsmålet, hva er det vi har gjort? Hva er det vi driver med? For det høres jo ikke ut som noen suksesshistorie som man skal stå på en målmøte og drive og flagge at fy faen, Pocket er dritfett. For det er vi ikke. Det eneste jeg vet er at jeg synes vi lever i en jækla interessant tid. Og vi som jobber i bransjen, vi styres jo av det finansielle klima. I dag, det vil si nå, så er det jo ingen som faktisk tjener penger. Det er ingen medier som går i pluss. Og fakta er jo at villigheten til å endre seg,
enten om det er et stort byrå, eller et lite byrå, eller et content marketing byrå, eller et digitalt byrå, eller et... Ingen vil forandre seg. Det som er interessant er det som egentlig som forandrer seg, er bare retorikken på PowerPoint eller keynote-slidesene. Men man bytter ut da egentlig da egne PowerPoint-slides eller keynote-slides med omhandler om sosial media, det omhandler nå et eller annet med content marketing. Og det kom en eller annen ny artikel i TechCrunch, og da byttet alle ordet content marketing med inbound marketing. Og parallelt da, så går jo Apple går til krig med Google om annonseinntekter. Og Adblock, de kokkblokker jo hele kommunikasjonsbransjen. VG, de kutter jo i julebordbudsjettene sine. Hver femte er nødt til å gå i BT. Egmont har lagt ned Mykman. Og i fjor sommer så måtte First House betale for sin egen softis. Det er sjukt. Hvis vi ser på reklamenestoren Donny Schultz, altså det er viktig å vise frem noen amerikanere som har sagt noe, for da fremstår jeg også mye mer intelligent. Han sier at if you look at what marketing, if you look at what's happening in the economic system today, organizations are being forced to change. They don't want to. Nobody wants to change, but the recession is forcing organizations to rethink their entire businesses along with marketing and communication. And that's not happening because they want to change, but because they have to. And the recession may be the best thing that ever happened to marketing. I korte trekk, et dårlig økonomisk klima er det perfekte for å initiere endring. Eller enda kortere trekk, do or die. I november 2014, så var vi 9 stykker. I dag, så er vi 2. Det som er interessant er at hvis du ser på topplinja vår, så har den økt. Hvis du ser på bunnlinja vår, så er det nesten en mil bedre enn året før. Og hva har vi gjort for noe? Jeg er jævlig usikker. Men i stedet for å tenke på at vi skulle pushe alt som er så jævla hipt, så har vi delt opp noe som vi kaller for The Business Satisfaction Triangle. Alle kundejobbene våre, alle prosjektene våre, må fyre opp 2 av 3 på dette. Enten skal vi tjene penger, eller så skal vi lære noe, eller skal vi ha det gøy. Vi må ha 2 av 3. Det gjorde at vi har jobbet med en av de største hotellkjedene i Norden, og har økt topplinja hans med nesten 150 mil på 16 måneder uten å bruke en krone på reklame. Jævlig kul referansecase, og så begynner vi å sette oss ned og så sier vi, ok, vi må ta noen fysiske valg på hvor vi skal. Tjener vi noen penger på det? Nei. Vi sitter og flikker 1 time, 2 timer, krangler med kundene våre om at vi skal fakturere 1 time eller 2 timer. Lærte vi noe? Vi har lært masse, men nå sitter vi og gjør den samme dritten om igjen og om igjen. Er det gøy? Nei. Når du vet at du har en totalomsetning på ca. 50 millioner i år og webserveren går ned, så er det ikke gøy. Vi er ikke et IT-firma. Så det vi gjorde var at vi begynte faktisk fysisk å ta knallharde valg og prøve å se på oss selv på hvordan vi jobber, hva vi skal gjøre og hvordan vi ønsker å jobbe sammen med våre. Dette illustrerer ikke vårt kundeforhold. For en liten stund tilbake, så deltok jeg på noe som heter byrålederkonferansen i regi av Kreativ Forum. Alle de store byråene som Try og McCann og BDB. Og de deltok også for å høre på storkunder som Statoil og Måre og Skipsted og Posten dele sine synspunkter om bransjen og hvordan vi jobber og hvordan de jobber sammen med oss. Tidligere markedsdirektør i Posten, hun som heter Gro Mykin, sa noe ganske interessant på den sesjonen. Hun sa at vi har aldri hatt flere valgmuligheter enn i dag, men jeg har aldri følt meg så ensom. Tenk litt på det. Hva betyr det? Altså, for i
jeg tolker det dit hen, at hun på en høflig måte sier at hun er drittlei av bransjen, som konstant prøver å prakke på tåpelige ideer, tomme GRP-er, dyre løsninger som ikke gavner hennes benchmarks, og tomme lovnader om kopier. Og det som kanskje er enda verre, er at da kunden hadde left the building, og vi satt oss ned for å diskutere hvordan byråene skal takle disse observasjonene, så endte det egentlig med at altså, vi burde egentlig satt oss ned og begynte å diskutere hvordan vi som byråer bør tilpasse oss kundenes behov. Men det egentlig endte opp med, det endte opp med en tåpelig diskusjon om hvordan byråene kan ta seg bedre betalt for byråenes konsulenttjenester. Jeg har fortsatt svett. I tillegg, for 3-4 måneder siden så gikk vi head to head mot et av de største reklamebyråene. Et stort reklamebyrå med 3 bokstaver. Det er flere. Helt tradisjonell pitch. Og vi gjør et kjempegodt inntrykk. Vi kicker ass i møte. Og jeg tenker, dette her er dritbra. Så går det 2 dager, så ringer kunden meg opp, og så sier hun, hva faen er det dere driver med? Jeg bare, nei, jeg vet ikke, hva tenker du? Hvordan klarer dere å være 25 ganger dyrere enn dem? Jeg bare, ok, det hørtes jækla rart ut. Fordi sånn roughly, for å ta matten i det, så vi hadde estimert ca. 200 timer på forberedelser og idé, mens de hadde estimert 4 timer. Jeg bare sier til dem, faen er det driv? Altså, tror du at de kommer til å levere noe for 4 timer? Det var det jeg hadde budsjettert opp. Og fra et pocketperspektiv, så mener jeg at byrået er det perfekte eksempelet på hvordan både de undergraver sin egen eksistens, men også hvordan de på en måte ødelegger for resten av bransjen. For at det å underskjelle hva kunden egentlig bør betale for, ikke sant? Og faktisk lure dem og si at nei, det her er produksjon. Så det de egentlig tjener penger på er jo ikke idéarbeid eller det smarte hodene som egentlig burde være ressursene som det bør være kompetanse man bør betale for. Så gjemmer de bort inntjeningen sin som en påslagsprosent. Og er det riktig vei å gå? Som en del av at vi laget trekanten, denne Business Satisfaction Triangle, så tegnet jeg også en strek på veggen, som handler om at hvis vi tar absolutt alle byråer i Norge i dag, alle byråer i Kreativ Forum, eller PR, eller whatever, så kan man dele dem inn i 2. Det er en slider som går fra den ene siden, som heter om consultancy, og den andre handler om production. Hvor på slideren er Try? Basert på et pocket-perspektiv, så er Try her. Hvor er SMFB? De er her. Majoriteten av alle byråer i dag er ikke ærlige med kundene sine. De lurer og selger inn en eller annen idé, så vet at de tjener pengene sine på påslag. Og 2 ting er i hvert fall sikkert. 1. Vi vet at prisen på produksjon kommer til å fortsette å stupe. Det kommer til å bli billigere og billigere å produsere ting. Og det vil si, skal vi da gå i bikkjefighten og slåss om produksjonsbudsjettene? Vi vet at et av de andre store reklamebyråene i dag, de har jo gjort en kjempe omvending og begynt å tjene penger igjen. Men det ingen snakker om er at de har jo halvert timesprisene sine. Så når det er en stor statlig pitch, så ser jo dette på en måte den potensielle kunden ser på. Og dette er jo dritbillig, de har jo da kun 850 kroner timen.
Men det de ikke ser på er jo antall timer de faktisk estimerer, sånn at summen er det samme. Er det ærlig? Og del to er jo at vi vet jo at vårt forbruksmønster, altså som forbruker, kommer til å vedvare. Og produkter og merkevarer har fortsatt budsjetter, og vi har fortsatt behov for å nå ut til våre forbrukere. Men spørsmålet er vel egentlig bare om, er det mediebyråene eller reklamebyråene og kommunikasjonsbyråene har oppfattet det for sent? Eller for å snu på det, skjønner kundene eller merkevarene, skjønner de at de faktisk blir lurt av byråene sine? Og fra et pocketperspektiv, så er den tradisjonelle tilnærming til markedskommunikasjon død. Det er jo som å kaste stein i et jævla glass, hvis jeg vet det. Men for å nyansere det, så er den i hvert fall ekstremt ueffektiv, tilnærmet uærlig og helt fuckings uinteressant. Jeg gleder meg til Manchester United skal spille mot Manchester City nå til helgen. Hva gjør jeg i reklamepausen, eller hva gjør jeg i pausa? Sitter jeg og ser på et eller annet sånn der IT-greier som skal prøve å selge meg noe dritt fordi jeg har redusert prisen med 50 spent? Jeg synes resultatet er at bransjen nå har blitt enda mer navlebeskuende og introvert. Byråene fokuserer mer på viktigheten av å slåss om edle gullfisker og gullhøns. Selgerne blir mer opptatt av å nå egne mål, ikke kundens. Kreatørene de vet jo svaret på briefen før de faktisk har sett briefen. Medieplanene, de vet hvilke benchmark kundene ønsker å nå før de faktisk vet den reelle målgruppa. Og alle i bransjen hiver seg på det siste som står i, enten som står i TechCrunch. Er ikke det med på å undergrave vår egen kompetanse, eller våre smarte tanker, eller egen evne til å fungere som en objektiv ekstern sparringspartner for kundene våre? Og den samme tendensen er jo klar hos mediebyråene og mediene. For at de pusher da CTR eller CPC, eller som vi i Pocket kaller for klikk-horing. Og gravende journalistikk og samfunnsdebatt har blitt byttet ut til fordel med headinger à la kreftsjokk hos kristenkjendis. Eller noe reklamefinansiert content-drit. Og der hvor nyhetsverdien og nyhetssaken før var det som solgte, så har vi nå blitt til et eller annet som prøver å finne en eller annen merkevare som kan sponse den driten vi egentlig ikke gidder å se på selv. Så in closing. Jeg tror at nøkkelen til vår suksess er ikke spesielt vanskelig. Vi har sluttet å pushe masse dritt på kunden som de ikke trenger. Alle jobbene våre har et klart business case, ikke et kreativt case i bunn. Det handler om å hjelpe dem vokse og nå sine mål. Og det vil si at vi selger, eller vi jobber med vi jobber ikke med å selge dem noe som vi vet kommer til å tjene bunnlinja vår. Vi har droppet buzzord, bonanza, bullshit, og vi har prøvd å tone ned vårt eget satans høye egosentriske selvbilde. Vi har droppet å kaste oss på den siste trenden og tenke at liksom tech er løsning på all verdens problemer. Og vi har begynt å lese alt fra filosofi, litteratur, vanlige aviser, i stedet for hva som står i TechCrunch eller disse copy-paste-artiklene som er på kampanjen. Og det vil jeg klart sett si at vi har gjort det stikk motsatte av hva nesten alle de andre byråene i Norge har gjort i dag. Alle byråene i Norge i dag er på vei mot produksjonsbyrået med Haven. Pocket har doblet timeprisene sine og gått motsatt vei og blitt et uheldet, objektivt konsulentselskap. God morgen, god tirsdag og good luck!